Ja, da er vi tilbake igjen. Da skal vi lage den foten nede på dette vinsjfestet. Og da kan vi bare begynne å lage en ny arkfane. Hvis den høyre klikker på den, så kan en klikke på insert, så får man en ny. Men nå kommer det opp som A2 da, og da er ikke, vi kan legge oss på A3. Dobbelklikke på den og endre til A3. Det var ok. Høyre klikker vi igjen, og så tar rename, og så kaller vi den for fotfeste. Ok. Sånn. Ja. Så må vi ta new isopart, lage på referanseplanen. Nå er det samme, det er også en hullprofil denne gangen også. Vi legger oss på sideplanet, men nå er det 60x60x4. Vi legger oss på å lage med to firkanter inni, sånn som vi har gjort før. Connecta. Fire og sånn, kjører vi close. Da var det den knappen oppe her som vi fikk det til å gå symmetrisk. Den kan godt være 55 cm, altså 550 mm. Sånn, finish. Så må vi leie den på hjørnet. Ja, vi kan bare leie oss på 5 på utsiden. Ja, vi kan ta den på 6. 6 på utsiden og ta den med. Sånn. Trykte enter for å få lagret den, som vi ser. Da trykker vi lagret på den. Da kaller vi den for fot. Lagret med den. Og minus å ta properties. Material. Ned på stål. Og da er den 60x60x4 platemodell. Sånn, en gang til. Properties. File properties. Fot. Hvis jeg lurer på om den er rett dimensjonert den her, så kan jeg dobbeltklikke på den, så får jeg opp. Nå ser det ikke ut, så jeg har sett noe mål på den. Skal vi se. Og da lurer jeg litt på. Da kan jeg opp på den, og så endrer jeg, går jeg inn i edit-profilen. Så ser jeg at jeg har glemt å ta utvendig på den. Jeg kom på den når jeg skulle sette inn, men da var det ikke, da var 60 der skulle være. Men det er aldri for sent.
Ok. Da var den på plass så langt, men den her skal ha litt hål i seg. Da skal i hvert fall her i endene skal den festes med noen bolter her og her under, så vi må legge inn noen hål. Da er det, da klikker jeg på hål, og så går vi på hål options. Og det er et simpelt hål, altså et vanlig hål. Og så tar vi 12 mm. Og den tar vi true next, og det er greit. Så har vi OK der. Og det hålet skal være på det planet som vi ser mot oss. Klikker jeg på den. Zoomer jeg inn. Så prøver jeg å få kontakt med midten her. Nå ser jeg en dag hvor midten opp. Og så ser jeg også en sånn rød stipla prikk som kommer opp. Sånn at jeg vet at jeg holder meg i midten. Ja. Klikker jeg der. Trykker escape, så slipper jeg å lage flere hold. Jeg kan også gå opp og trykke på den, det er det samme. Så, da må vi ta distance between. Da har vi fått den kanten, og så inn. Må nettet holde seg på sirkelen, så vi får kontakt, og så inn og skyte blink. Da kommer det opp en øde arm, da skal den ikke gjøre, men det har vi innstillinger her, så vi får. Ja, vi kan jo si 60. Så for å ta escape igjen, for å endre den der, så ligger den sannsynligvis en eller annen. Klær, så er det med. Jeg vet ikke hvorfor den kom opp med øv. Det var noe merkelig. Ja. Den, altså. Det er den som har lagt seg over. Nå må vi se en gang til hvis vi... Nå tror jeg jeg har fått den på plass igjen. Sånn. Kjører med den i retur. Og så ser vi David til advarsel igjennom. Sånn. Finish. Lagre. Snur i gang. Gjør det samme her. Hold akkurat det samme. Ta den på 12 og. OK. Og kontakt med midten. Ser den stipla røde linjen som kommer. Skyter blink med venstre tast. Trykker escape. Så skal vi ha distance between. Bort i ringen. Opp og skyter. Så skal den med 60. Enter. Og vi kjører return. Sånn. Finish. Da har vi fått to hål, så det skal være til å feste den her på draget på ATV-hengjern. Så skal det noen hål for å hindre at det fyller seg med vatten i den loddbjelken. Så det kan vi ta på her nå. Vi tar med et hål. Et simpelt hål der også. Da kan vi nå si 8. OK. Og da skal vi opp på toppen. Sånn. Finner vi midten. Samme. Skyter blink. Escape. Ja, han vil ikke på escape, men det samme. Avstand. Så den skulle være 200. Ja,
Jeg kunne tatt ett til med det samme, men jeg får bare close den der nå. Da skal den ned. Finish. Lagre. Nå skal vi ha ett til likt. Så kjører vi på 8 igjen. Ok. Escape-knappen. Så har vi distance between. Og der skulle det være 50. Og så ned med den. Finish. Ok. Da er den ferdig. Nå skal vi ha den inn på tegning. Får vi bare X-en vekk. Holder på View Wizard. Browser med fot. Open. Next. Ta front custom. Da rekner jeg med at det der hål og der hål. Så er det deg på toppen. Jeg er usikker på om jeg lurer hvor mange rist som bør ha med for få. Ja, vi prøver oss frem her, skal vi se. Da browser med den. Da får den med. Og så tar vi den, og så tar vi et isometrisk. Med finish. Større. Og et to plass til da. Ser sånn ut. Får vi litt mer detaljert. Ja, han viser skjult av den andre, men da kan en kjøre et snitt på den som er sikre på å få det med. Så kan vi sette inn en til, ja, vi kan ta farge, skyggelegge den da. Shading, ok. Rammer rundt så det oppdaterer. Så lagrer vi den her. Da kan vi inn og så skrive med målestokk 1 til 2 her. Kommer opp på bokstaven. Sånn. Ja, vi kan prøve et snitt og så se hva det oppfører seg. Det er jo greit, og når det er hål så kan det være greit. En ser jo det er et hål bak da, men da er det kanskje se hva det ser ut. Når vi går inn på sketching. Vi ser. Home cutting plane.
Islander der. Så prøver jeg å legge meg i midten her, få opp disse her sånn siste her, og da får jeg en liten sånn stipla i enden der. Ser han kommer en ørliten, klikker jeg venstre, går jeg igjennom alt. Ser vi at vi i midten trykker venstre. Escape, close cutting plane, så vil jeg ha den her nede. Eller jeg kan forsone, nei jeg kan ta den oppe. Så. Da er det bedre. Så klikker jeg der. Vi ser, nå dreier jeg disse ned litt. Ta den ned litt da. Sånn. Enda litt ned. Går jeg på section. Markerer opp på streken. Får den opp. Ja, da kom de der med der, ja. Sånn at i utgangspunktet så kan vi slette den nista. Igjen. Kan vi ta det vekk. Det er jo hvis en ikke fått det å snitte, så kan en jo ha med sånn. Der er delete jeg. Jeg tar en gang til. Jeg får advarsel her, så vi kjører delete. Og svarer ja. Da fikk jeg den vekk. Ja. Så den er jo grei. Da kan vi målsette disse her. Ja, hvis vi tar distance between her. Går opp 12. Hva er det da? Skal det en ø på den? Legg min ø der. Ok. Så prøver vi en her også. Nå går det an å prøve den her i knappen her med howl callout. Se hva som skjer. Nei, han tok han ikke. Inn igjen på han og skriver ø. Nå kan vi prøve han på den da. Ta med hålkøle ut på den. Ja, vi kan ta inn og endre på. Brukte bare escape for å få den der tilbake igjen. Hvis vi tar den der, så sier vi 2x. Det er 2 ganger 8, så slipper vi å markere den inn sånn. Og da forteller det at den er borte der også. Men vi kan godt merke disse her. Se, da har du en sånn center mark. Så sier vi at den er i center. Så vet den at den er i center i forhold til bjelken. Da slipper den å ha så mye mer der. Og så kan vi ta center mark på den også. Center mark der, sånn. Ok. Da har vi fått deg på plass. Ja, nå må vi ha inn noe. Et mål der. Vi måler 50 igjen. Da har vi. Ok, save litt her. Da måtte ø-ø-tolle her nå, må vi se.
et eller annet. Plutselig så vil det den der allikevel. Ja. Vi får inn og ta noen gridder. Ok. Da fikk man bein. Prøv å sette disse her og plassere dem inn I disse her hjelpelinjene sånn at det lettere å treffe disse. Og vi tar den. Da vet jeg at det parallelt alt og rent og fint. Ok. Vi ser. Da grep. Sånn. Ja, vi må ha litt flere mål her, og plassere inn på hålene, skal vi se. Vi kan ta den igjen der. Også I midten. 61 der. Ja, kan vi gjøre det samme. Så skal den være en sånn firkant I. Se litt properties firkant der. Ok. Da vi fått deg på plass, så skal vi ha... Ja, vi kan ta... Ta der ifra. Velge om jeg vil ta imellom, eller jeg liker helst å ha sånn kjedemålsetting. Liksom ikke helt. Litt tett I mellom målsettingene, men...
på gridden, og så ser vi hvordan det ser ut. Vi sier oss fornøyde.